Jeg heter Sascha, jeg er veterinær, og jeg er også mammaen til Munter. Munter han skal snart feire sin 13. jul, så han er en ordentlig juleveteran. Heldigvis har vi unngått de største fallgruvene i jula, men vi har hatt litt magesjau et par ganger, fordi han har fått menneskemat i stedet for sin vanlige mat. Og en gang så logger han over et par stearinlys, og heldigvis begynte det ikke å brenne, for vi fikk kommet til fort. Vi to Bente, vi gleder oss jo voldsomt til jul og julefeiring, men hunder og katter de forstår ikke så veldig masse av dette her med høytid. For de så merker de at rutinene blir brutt opp, de blir kanskje stua inn i en trang bil med masse julegaver og barn som gleder seg. De kommer til et sted med mange mennesker, høyt tempo, et tre midt i stua, ting er annerledes enn det vanligvis er. For de aller fleste dyr så går dette helt fint. Men det kan være stressende for deg også. Kjæledyrene våre de er vanedyr. De liker å vite hva de kan forholde seg til. De liker å vite at turen kommer på det tidspunktet den alltid pleier å gjøre. Og det er det de liker best. Så for å gi dyret en god kjæledyrjul, så anbefaler jeg at jula blir så lik som mulig som hverdagene for hunden eller katten. Og i det så ligger da turen er den samme, om ikke på de samme steder, så i hvert fall på de samme tidspunkter, like lang. At maten er den samme, det er veldig viktig. At de får hvile seg nok, at de kanskje har et sted å trekke seg tilbake, hvis det er veldig masse mennesker som ikke de er vant med, for eksempel. Det er jo veldig mange fristelser på bordet i jula, og det nyter vi godt av. Men for hund og katt så er det ikke så veldig bra å spise denne julematen. Det er mye fett og mye salt i den, og det kan være bein i den. Alle disse tingene er ikke bra for magetarm. I tillegg setter vi fram rosiner og sjokolade og druer. Det er giftig for hunder. Av annen pynt som vi har fremme, så er det jo gjerne både juleroser og amaryllis og julestjerner. Og disse typerne blomster og planter er giftige for katter og hunder hvis de spiser på det. Det ligger gaver på gulvet med gavebånd som hund og katt kan begynne å leke med. Og i iveren kan de svelle det ned, og disse uheldige hundene og kattene de ender ofte på operasjonsbordet hos oss, dessverre. Når det er sagt, så er det en herlig tid, og vi har ekstra tid. Så i stedet for å gi litt julegodis, så kanskje vi skal ta en ekstra tur, eller leke litt ekstra med hunden og katten vår. Det er noe de virkelig setter pris på, å være sammen med oss. God jul!